¿Qué marca de eres tú, Mutre? ¿No eres acá? Ja, noch Sorge? Bist du wieder? Drei Hexer. Ich hole das Bild weg. Hau mal flink an. Jetzt können wir brücken, kannst du noch mehr. Kannst du. Hitte tre. Yay! Jeg vil bære deg! Legg deg ned, og så bærer jeg deg! Ok. Trykker jeg på samme knapp for å slå? Av. Det er på.